Da det neste Per Gunnar Sveen fra landstyret og Per Christian Finstad fra Vestfold kan gjøre seg klar. Vær så god. Dirigenter, kjære landsmøte. Innlandet en region med mange kvaliteter. Selv om vi har utfordringer knyttet til blant annet alderssammensetning i befolkningen, synkende folketall i en del kommuner og lavt utdanningsnivå i nasjonal sammenheng. I kvalitetene området har ligger det gode muligheter for å skape et levende Hedmark og innland også inn i framtiden. Det fornyet samspill mellom næringsliv, lokalsamfunn og det offentlige som vil legge grunnlaget for om vi klarer å utnytte mulighetene framover. Høyrepartiene utfordrer dette, også i et fylke som Hedmark, og det kamufleres ved å forsøke å skape inntrykk av at et godt offentlig tilbud, hvor tilrettelegging og virkemidler inngår, der uansett, mens frihet og redusert formuesskatt, eiendomsskatt med mer, noen får i tillegg med disse partiene ved roret. Vi må få fram at en sterk offentlig næringspolitikk nødvendig. Den må fornyes, nye mål og ambisjoner må legges, men det ikke slik at dette så å si ligger der uansett. Det forutsetter politisk vilje og prioriteringer. Når vi i Hedmark til dette landsmøtet engasjerte oss i landbruk og bioenergi, sammen med våre venner blant annet i Oppland, det fordi landbruket står som en viktig næring i fylket vårt, og en næring som har betydning utover ren sysselsetting. Det handler om bosetting og levende distrikter. Det tradisjonelle landbruk viktig, og i tillegg vil en målbevisst satsing på bioenergi være med å utnytte ressursene skogen gir oss til fordel for landbruksnæringen, ny industri og energiproduksjon, og med en miljøgevinst. Et av de viktigste spørsmålene fremover vil være hvordan vi møter utviklingen med den store befolkningsutvikling og vekst som kommer i sentral-østlandsområdet frem mot 2030. Ifølge SSB vil befolkningen øke med om lag 500 000 i dette området på disse årene, og i Oslo Akershus vil folketallet øke med om lag 30% frem til 2030. Hvordan kan vi utforme en aktiv politikk for at innlandet får en synergi og en positiv synergi av dette? Hvordan kan vi i innlandet være med på å avlaste Stor-Oslo-regionen for uønskede presstendenser? For Hedmark sin del ambisjonen større enn å bli et sovefylke for pendlere. Noen av de faktorene som vil sikre oss til at vi unngår det satsing på gode kommunikasjoner, spesielt fremover oppfølging av NTP, hva gjelder E6, Riksvei 2 og Riksvei 3 med tilstøtende riksveier, jernbanesatsing med elektrifisering av Rørosbanen og Solørbanen og dobbeltspor mot Hamar og senere Lillehammer. Godt utdanningstilbud gjennom høyskole, utviklet mot Innlandsuniversitet, økt forskning, gode idretts- og kulturtilbud vil være viktig i den sammenhengen. Vi trenger et sterkt arbeiderparti i føresettet for å lykkes i denne oppgaven. Det satser vi alt på i Hedmark, at å gjøre vår del av jobben for at vi skal lykkes med fram mot valget i september. Takk for oppmerksomheten. Hjertelig takk.